Jeg heter Erik, og utdannet meg til å bli bilmekaniker. Jeg trivdes egentlig ganske godt med det teoretiske på skolen, men jeg hadde likevel lyst til å utdanne meg innenfor et praktisk yrke. Bilbransjen ligger helt i forkant av den teknologiske utviklingen. Som lærling hos Bilspriten ble jeg kastet ut i en rekke forskjellige utfordringer. Alt for å jobbe med det elektriske, til å bytte deler og feilsøke eventuelle problemer. Vi arbeider i fast arbeidstid, som gjør at jeg får god oppfølging underveis i læretiden. Med et fagbrev innenfor bilfaget får jeg et bevis på at jeg er kvalifisert innenfor den jobben jeg skal gjøre. Et fagbrev sikrer meg mange muligheter til å bygge videre på utdanningen min i fremtiden.